Jeg sitter her i Sarpsborg. Her jeg sammen med noen som har en skole som heter Sarpsborg Seniorskole. Og sitter med leder og initiativtaker her. Nå må du ta et kort intro om hva Sarpsborg Seniorskole? Sarpsborg Seniorskole. For cirka ganske så mange år siden, vi tilbake i 2016, så var vi to seniorer. Og så var det en kulturpersonlighet som fortsatt var i jobb, som traff hverandre. Alle var vi veldig opptatt av hva skjer i denne byen for seniorene. Og så begynte vi to seniorene da å lete etter et møtested som startet i 2016. Så fant vi ikke dette møtestedet hvor vi tenkte at de ca. 10 000 seniorene som befinner seg i denne byen ville være tjent med å ha et sted hvor de kunne komme sammen, prate, ha det hyggelig. Og for ikke minst tenke litt på at hver for oss så sitter vi og triste, men kommer vi sammen så vi de muntreste du kan tenke deg. Med andre ord, vi har enormt med ressurser, men det ingen som har søkt etter disse ressursene. Det var starten. Det var starten, ja. Det var starten. Og det fem år siden det startet. Dette var i 2016, ja. Men så kom vi i kontakt med kulturskolen for de unge og de barnslige. Der ble vi tatt godt imot, og det varte ikke lenge før vi var innlemmet og fikk låne lokalene. Det ble satt av midler, slik at vi kunne få hjelp til det mer merkantile. Og så ble det etter hvert endret kulturskolen for alle. Ja. Der var også vi! Ja. Tenk deg hvilken fantastisk gave det var. Ja. Og så fortsatte det, så vi ble registrert i Brønnøysundregisteret november 2017. Da hadde vi gjort mye research på forhånd, og så var vi godt i gang. Det bar så det vrimlet av pensjonerte lærere som gjerne ville komme og gi all sin kunnskap, fordi den var ikke etterspurt. Nei. Og det gjorde de gratis. Og nå kom vi til et viktig poeng. Mm. Vi lever i et kapitalstyrt samfunn. Her skulle ingen ha noe som helst for det de gav. Og det har aldri vært etterspurt lønn når det gjelder Sarpsborg Seniorskole. Mm. Vi skal komme tilbake, muligens, til den andre halvdelen. Og så har årene gått, og vi lever i beste velgående. Vi begynner etter hvert å bli litt kjent, men vi ønsker at hele Norge skal kunne ta del i denne seniorressursen. Denne seniorkompetansen. Mm. Og sånn startet det, og sånn fortsetter det. Men du sier at du vil gjerne få hele Norge til å forstå dette. Vet dere om sånne type seniorskoler som finnes rundt omkring i Norge? Nei. Nei? Oi, det er jo fantastisk. Så hvis dere kunne hjelpe oss med å belyse det temaet, kanskje vi kunne få tilbakemeldinger, kanskje er det flere. Men nei, vi vet ikke om noen andre. Dette er her i Sarpsborg, det er det eneste vi vet om. Det er jo fantastisk. Men så må jeg jo si det at jeg blir jo helt imponert, og jeg synes det var så moro at aldersgrense for å komme inn der, det var 60 år. Ja. Det stemmer det. Ja. Og hvorfor satte dere såpass lavt? For de fleste er jo jobb, eller er det ikke det? Når jeg er 60 år. På det tidspunktet så var vi bare opptatt av tallet 60. Husker du da du var 40? Ja. Hvilket syn du hadde på de på 60? Ja, jeg trodde de nesten var pensjonister. Men det var de jo ikke. Så dermed så ble det. Mm. Litt spontant. Det er mye her som har skjedd spontant, og så har det utviklet seg derfra. Mm. Mm. Men så, det er jo liksom, det som var litt moro, det er seniorskolen. Og så sier du at det var veldig mange lærere som var med i startfasen her. Ligger det fortsatt det der ønsket om å gi ut noe kunnskap og gjøre livet mer interessant? Det lå et sterkt ønske om å få formidlet den kunnskapen. Det var helt nesten naturstridig. Og på en måte få skåret over den, skal vi kalle det den tråden. Mm. Altså fransklæreren hadde jo like mye franskkunnskaper som tidligere. Ja, elsket å undervise henne, men hun var jo blitt pensjonist. Og så for en anledning her til vi var så hungrige etter å lære fransk, eller engelsk, eller spansk. Så det har vært mange, blant annet språkkurs. Mm. Spansk er jo ganske aktuelt med å tenke på hvor mange nordmenn som har flyttet til Spania. Og det er mange. Og mange av dem går der nede og kan kanskje en vanlig skoleengelsk og kommuniserer kanskje litt for dårlig. Og det var i utgangspunktet. Vi kalte det for hverdagsspansk. Mm. Og var så heldig at vi hadde en blant oss som var lærer og født og oppvokst i Spania. Oi, ja, det er jo kjempefint.
Og slik har det på en måte. I dag, bare for å si det, det har ikke med språk å gjøre, men en pensjonist hadde veldig lyst til å by på sin kunnskap. Mm. Slektsforskning starter i dag klokken 13. Oi, spennende. Men nå må jeg gå tilbake til, vi må være litt alvorlige, for dette her veldig morsomt. Det veldig morsomt. Veldig alvorlig. Nei, det var fantastisk. Men det jeg tenker på, det jo ensomhet i Norge. Og det jo en noe dere ville bryte, du sa det litt i introen, men det jo skremmende hvordan folk sliter med ensomhet og rett og slett kan gå inn i depresjon og bli syke. Hvordan har dere tenkt på det? Altså, var det noe av intensjonen, kanskje? I utgangspunktet så tenkte vi kanskje ikke konkret på ensomhet. Vi tenkte mer på at vi hadde et sterkt ønske om å kunne samle oss. Vi har vel muligens ikke begynt på ensomhetsfølelsen. Vi har jo i utgangspunktet vært ganske sosiale, mange av oss. Men etter hvert så har vi jo skjønt hvor mye det har betydd. Mm. I dag så er det filosofitime. Alle har fått en lekse til i dag. Da visste ikke vi at vi skulle sitte her og prate. Leksen var, hva betyr senerskolen for dere? Jeg veldig spent på om noen har gjort leksen sin. Men etter hvert så har vi jo fått mye fokus i samfunnet på hva ensomhet kan føre til. Og hvor stor ensomheten blant spesielt eldre. Og eldre skårer også optimalt på dette å være deprimert. Tenk på det. Ja. Det jo veldig skremmende. Og nå skal ikke jeg si så mye mer, men jeg kan si at det en som sier her, jeg skjønner ikke hvorfor jeg så trist når jeg kommer, jeg skjønner ikke hvorfor jeg så gira når jeg kommer opp. Er det en atmosfære av glede som finnes her? Det smitteeffekten. Ja, det er smitteeffekten, det tror jeg på. Vi hadde et kort møte, var det i nesten 7 timer på torsdag. Vi skulle forberedt, vi lo jo hele tiden, vet du. Var dødsliten av å le så mye. Veldig bra. Ja, ok, that's a boss. Sarpsborg seniorskole har da et fantastisk opplegg. Vi har hørt litt om starten, men aktivitetene, dem må du fortelle litt om. Ja. Det per i dag så det ganske mange kurs. Vi har alt fra et kurs dans deg glad, yoga, vi har filosofi, da, hverdagsfilosofi, vi har leseselskap og strikking, og det nyheter, ukens nyheter, som veldig spennende. Og da det ikke bare nyheter som som verdensnyheter, men det også kommunen, det som skjer i kommunen. Ok, mm. Det ikke sånn sladrenyheter. Nei, ikke sladrenyheter, nei. Men jeg synes det var litt som det første du sa, dans deg glad. Dans deg glad. Og det tror jeg veldig riktig, altså. Ja. For at det viser seg at når du får endorfinen i gang, vet du, så blir du mye mer oppkvikket. Ja, og folk som kommer, det tre kurs som går på dans deg glad. Har du noen søramerikansk dans? Sånn som cha-cha-cha, samba, ja. Du har det, rumba. Alt som har fart. Ja, så gøy. Mm. Masse fart. Ja. Og rytme. Mm. Mm. Jeg tenker at dette nesten så jeg har lyst til å melde meg på, men jeg jo såpass ung, så jeg kan jo ikke melde meg på dette her. Men det går an å komme på besøk og se hvordan det her. Ja. Men jeg glemte å si, vi har yoga også, og det har vi tre kurs på. Ja. Og det jo noe for de fleste av oss. Ja. For vi tror yoga egentlig veldig ekstremt vanskelig, men det det ikke. Nei. Mm. Og det gjør godt. Det gjør godt for hele kroppen. Mm. Fantastisk å være her på Sarpsborg seniorskole og merke den der gleden som her. Men hvorfor gjør man dette? Det bare for at folk får trening til kroppen? Nei, dette kropp og sjel, kan du si. Mm. Og egentlig så gjør vi ikke dette bare for oss selv, for vi ser jo hva dette her gjør for oss, og da må jo det være bra for andre også, som i samme situasjon da. Seniorer. Mm. Og egentlig, vi en sterk kraft. Altså, vi er jo blitt mer foredlet i forhold til den vi var også. Og når vi her, så har vi en veldig godt samspill med kulturskolen. Og de så lydhøre, for altså, vi får til, kanskje vi skal starte et kurs i poesi. Mm. Ja, så gjør vi det. Mm. Og så ruller det går, og det flere og flere melder seg på.
Skal vi få til et annet kurs? Ja, så får vi det til. Og for eksempel, jeg vil jo fremheve biblioteket da. Ja. Hvordan de samarbeider med oss. Og så det er så veldig bra. Men det som er i forhold til denne seniorkraften og denne kreativiteten som vi merker at vi har. Altså når du er hjemme hos deg selv, så kanskje du ikke kjenner på hvordan du egentlig er. Det er de sammen med andre. Det er derfor dette treffstedet er så viktig. Mm. Og liksom folk kommer, og vi blir gode sammen, altså. Mm. Er det det som kanskje er problemet, at vi det med ensomhet som vi pratet litt om i stad, at man får ikke fram den kreativiteten når du er alene, men når du kommer sammen med andre, så øker den kreativiteten? Ja, det er det. Du spiller på lag. Mm. Så, og jeg hørte P2 før jeg kom hit i dag, og da var det snakk om ensomhet og isolasjon blant eldre. Så den ensomheten og hvordan Kirkens SOS da får flere og flere henvendelser i forhold til folk som da blir deprimerte. Men det som vi da forhindrer, det er jo kanskje at folk blir ensomme. Hvis de kommer hit, så merker de at her er det en åpenhet for å bli kjent. Og egentlig, du tror kanskje ikke at du klarer å være med på Dans deg glad, men du, verden i går, altså, altså jeg vil si vi kom ikke der. Det er altså sånn, ja, ikke sant nå? Ja, Dancing Queen. Vi har alle disse forskjellige rytmene, og det er koordinering. Det er ikke bare det at du blir glad, men du skal liksom kunne bruke armer og ben riktig, og du utfolder deg. Mm. Jeg sitter der sammen med fire veldig hyggelige, spreke unge damer. Men jeg har ikke sett et mannfolk her, og hvorfor er det ikke flere mannfolk her? Ja, det er et godt spørsmål, for vi forsøker å få menn til å tenne på disse kursene vi har. Mm. Og vi er i begynnelsen av noe. Mm. Så det vil man jo se for eksempel på hverdagsfilosofien. Der er det også en mann som leder det, og det er også deltakere som er menn. Så kanskje menn trenger litt lengre tid for å være med på nye ting. Jeg vet ikke, men i hvert fall vi jobber med saken, for vi tror også at de vil ha glede av det. I hvert fall så trives de veldig godt, de som er der inne. Så det tror jeg absolutt. Så dere ettersøker flere menn også? Ja, altså vi ettersøker ikke, men vi tenker at de også kan ha glede og nytte av dette her. Mm. På samme måte som vi kjenner at vi har det. Ja, for det er vel ikke noe forskjell der? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror også menn kan føle seg ensomme hvis de er alene i en leilighet eller lignende. Mm. Så hvis man da bare kommer ut og ser muligheten, for det er mange ganger mye enklere enn du tror å være med på ting. For det er ikke noe krav til. Så det er ikke noe krav at man må være med å danse, selv om man da, nei, da ser ut som man flytter kjøleskap? Nei, du melder deg på det kurset du ønsker å gå på, vet du. Og det er veldig varierte. Mm. Og jeg tror på at de kommer etter hvert, de som er interesserte. Ja, leder her er jeg ikke, men jeg jobber i hvert fall med kulturskole for seniorer. Ja. Og vi samarbeider jo med Sarpsborg seniorskole, så derfor er jeg her. Men hvorfor ville dere ta inn den voksne gruppa her? Nei, altså vi er jo veldig åpne for det de sier om at det er mye ensomhet. Mm. Det er ikke nok tilbud i Sarpsborg for seniorene. Man trenger et sted å komme og kunne være. Mm. Om det er for å gå på kurs, lære noe nytt, eller bare for å være sammen i dette sosiale fellesskapet som er her da. Tre dager i uka. Ja, for det er litt viktig at det er ikke noe krav på at man må være med på kurs. Nei da, man må ikke det. Men så har du et veldig bra tilbud bak her. Ja, du forteller litt om. Ja. Tre dager i uka så har vi jo kurs, og i tillegg til kursene så har vi gratis lunsj. Gratis lunsj, det hørtes fantastisk bra ut. Helt enkel gratis lunsj. Vi har brødskiver og knekkebrød med pålegg og kaffe og te.
og vann selvfølgelig, ja. Til de som har lyst på det. Og det er for alle? Det er for alle. Alle 60 pluss. Velkommen skal dere være. Vi har åpent cirka 10:30 til 13:30, litt alt ettersom hvilken dag det er. Og så har vi i tillegg da, mandager og onsdager, vafler. Ja. Hva type musikk driver dere med her på Kulturskolen? Jeg har en liten ukulelegruppe. Ja. Det er, vi er 7 stykk nå, og lærer noen akkorder på ukulele da. Mm-hmm. For de som ikke er bevandret i instrumenter, ukulele er en... Det er et strenginstrument ja, som ser ut som en bitteliten gitar. Den har bare 4 strenger. Dermed blir den enklere å spille på enn en vanlig gitar, eller? Ja, faktisk litt enklere. Mm-hmm. Mm-hmm. Men synger dere nå? Ja, og vi synger. Ja, samtidig? Ja. Samtidig. Ja, ok. Mm. Så vi tar det litt sånn grunnleggende. Vi begynte i høst og lærte først kanskje en akkord og tok noen sanger på en akkord. Så kanskje 2 akkorder etter hvert. Vi tar det ganske enkelt da, og vi passer på å kose oss. Mm. Mm. Er det bra interesse for den gruppa di? Ja, jeg syns det. Mm. Og hvordan er aldersspennende? Nei, aldersgruppe er du har? Det er jo aldersgruppe kanskje 70, 80. Mm. Mm. Er dette folk som har erfaring fra før med instrumenter og sang? Faktisk litt forskjellig. Mm. Noen i gruppa kan spille litt gitar fra før. Og en av damene er litt flink på piano, men de fleste har ikke spilt ukulele før, da. Så det er faktisk helt nytt. Ja. Mm-hmm. Nå sier du at i musikk så finnes det mye glede. Er det noe dere har oppdaget? Virkelig. Ja. Virkelig, altså. Mm-hmm. Og det er aldri for sent å lære et instrument. Nei, for det er vel kanskje noen av dem, en del av dem som ikke hadde spilt før i hele tatt. Mm-hmm. Ja. Stemmer. Ja. Så det er aldri for sent? Aldri for sent. Veldig bra. Mm. Og sitter jeg med en veldig hyggelig dame her som heter Grete. Og jeg vet at du er med på et veldig spennende kurs. Ja, det er jeg. Og hva kurs er det? Det er yoga. Oi, yoga! Ja. Og jeg må si det at du er i en høy alder, så er det veldig viktig å komme ned og så komme opp igjen, vet du. Ja. Ja, og så lenge jeg klarer det. Men det er det der med også pusten og roen. Jaha. Ja, for jeg er 100% aktiv, 110 kanskje, og da er det viktig å få noen stille rom. Mm. Okay. Så det har gitt meg veldig mye. Bevegelser og sånne ting, er det vanskelig for deg? Nei. Nei? Det er, altså du bare tar de du kan. Ja. Ja. Så det er ikke masse sånn der opp og sprett og rulle rundt? Nei. Det er ikke det. Det er mer rolige bevegelser, og det passer i en alder av min. Ja, får jeg lov til å spørre om alder? Skal ikke spørre en kvinne om det? Men... Nei, men jeg er klar der. Jeg fylte 80 i oktober. Ja, såpass. Ja. Da er det jo ganske tøft. Da må du jo være litt ekstra sprek utover i vanlig når man kan være med på yoga. Nei, jeg vet ikke. Jeg har alltid drevet med noen form for trim. Ja. Men jeg har funnet ut at den der kombinasjonen med stillhet, pust og sånt nå. Mm. Jeg har nok aldri vært så stille at jeg har lagt merke til om jeg puster eller ei. Nei, akkurat. så det, jeg synes det er veldig bra. Er det mange som er med på det kurset? Ja, det er jo 3 kurs her, og de er fulle. Mm. Og ikke spør meg hvor mange det er på hvert kurs. Nei. Men jeg er på ett av dem. Ja. Men det virker som det er populært. Ja, mm. Det er det. Så det er virkelig. Og så er det jo det å treffes og holde på med andre ting. Du vet at når du har sluttet å jobbe, så blir det jo veldig mye hjemmesitting, TV-sitting, alt det der. Og du må være aktiv for kroppen, altså, og ikke minst hodet. Jeg sitter her med en deltaker på en av gruppene her på seniorskolen. Og da må du fortelle litt hvilken gruppe det er. Filosofikafé, eller hverdagsfilosofi. Ja, ok. Er det ting du har drevet med før? Ja, altså filosofier har jeg gjort siden jeg ble født antageligvis. Det skulle jeg tro. Så lenge tanken går. Jeg pleier å tenke på altså, betydningen av å være med på nettopp dette. Da. Mm.
så tenker jeg på han skogens dikter, Børli. Ja. Han har et dikt som heter «Hold sinne mjukt». Mm. Og det min viktigste begrunnelse for å delta ja. Og filosofere ja. I hverdagen. Absolutt. Og disse tirsdagene, eller annen hver tirsdag, mm. som Torgeir har med en gjeng på ja, mange 20 mennesker, sitter I en ring mm. Og tenker høyt sammen, reflekterer over livets vide verdigheter, mm. Det med på å holde sinnet mjukt, og ja. Det viktig. Men du med her på sceneklubben flere dager I uka, eller? Nei, jeg ikke det. Jeg med på så mye annet, så, ja. Som pensjonist rekker jeg ikke med så veldig mye mer. Men kona mi har vært enda mye flinkere til å bruke seniorskoen mm. enn det jeg har vært. Hun har vært både på maling, yoga, og med på filosofikaféen, og vi har sammen også deltatt på sånn lesefellesskap, og så analysere tekster da. Det jo også nært beslekt da. Mm. Ja. Men tror du det viktig for pensjonistene I Sarpsborg å ha dette tilbudet? Nå tenker jeg på spesielt for de som kanskje ikke har noe annet tilbud, eller med på så mye annet. Ja, jeg tror det veldig viktig fordi at... og spesielt den konstruksjonen her, samspillet mellom kommunen og det frivillige, synes jeg veldig genial og viktig altså organisering. Da. Mm. Slik at det frivillige engasjementet jo noe av det som har bygd Norge, det demokratiske Norge. Å få med mangfold og få menneskene til å være med på å skape aktivitet selv, mm. det utrolig viktig. Mm. Og det å ha faste ting til folk som trenger faste ting, og det å kunne delta på noe, og så kunne velge selv, det jo liksom noe av poenget med å bli pensjonist, at vi kan velge litt selv. Du må ikke gå på jobben hver dag. Nei, må ikke det. Veldig bra. Og foredragsholder har jeg her. Og nå må du fortelle litt om dette kurset, for dette virker som en veldig bra respons. Ja, vi jo 25-26 stykker hver eneste, eller annen hver tirsdag. Ja, akkurat. Og det filosofi? Hverdagsfilosofi, ja, okay. det viktig. Ja. Et sted å stoppe opp og reflektere opp hvordan livet mitt mm. som pensjonist. Ja. Hva gir mening? Hva det som ikke gir mening? Altså de store spørsmålene, eksistensielle spørsmålene. Mm. Livskvalitet vel kanskje en del av hva man må lære litt mer om? ja, altså vi trenger alle å stoppe opp litt og reflektere hvordan bruker jeg nå alderdommen min? Mm. Bruker jeg den på en god måte? Det ting jeg bør si nei til? Ja. Som ikke gjør meg godt lenger? Mm. Fordi vi har hver dag et valg I forhold til å skape et godt liv mm. som pensjonister. Og du har jo en bakgrunn som sosionom, ikke det? Ja. Mm. Tar du med deg mye av den lærdom du har gjennom et liv som sosionom inn I disse foredragene du har da? Aller mest erfaringene som menneske. Ok. Ja. og hvor fantastisk vi skapt som mennesker. Altså hvor kreative vi og hvor skapende vi har vært tema I dag da. Det skapende menneske. Og det slutter ikke for det med å bli pensjonist? Overhovedet ikke. Tvert om. Nå har vi jo tid til virkelig å være kreativ og leve ut liksom, de kreative aspektene. Hvordan var samtalen I dag? Dere satt jo I en ring der, og det virket som dere la opp for at folk skulle komme med spørsmål. Og ja, altså, jeg innleder, og så det jo å få de andre til å reflektere og dele sine tanker med oss alle. Da. Ok, så det ikke noe enveiskommunikasjon her, altså? Ja, det blir jo... Jeg må jo på en måte holde tema varmt, da. Men jeg prøver så godt jeg kan da, å få med de andre. Og det mange som kaster seg inn på og deler sine livserfaringer og måter å skape en god hverdag på. Mm. Det positive ting, eller man såpass tøff som man tør å trekke fram vonde ting I livet? Ja, vi har snakket om døden, har vi hatt som tema tidligere. Mm. Vi må jo innse at vi ikke lever evig, mm. og at livet også alltid har belastninger og utfordringer. Mm.
Vi har jo mange forskjellige typer mennesker, og noen har kanskje levd alene hele livet. Ja. Og noen har hatt et rikt familieliv med mange barn og barnebarn. Og, ja. Hvordan merker dere forskjellen på, kanskje den innfallsvinkelen de kommer med I forhold til spørsmål? Ja, det tema har vi ikke vært inne på, faktisk. Så det et tips. Ja. Det kan du ta. De forskjellige livene blir, enten man har levd single, eller I en stor familie. Og hvordan vi har det nå. Noen jo, har jo mistet ektefeller, selvfølgelig, og I den situasjonen. Hvordan kom du inn I denne gruppa her på seniorskolen? Jeg begynte med yoga. Jaha, ok. Og så var det jo disse damene da, som spurte, jeg har lyst til å skape en filosofikafé. Kan du tenke deg å være med og få I gang det? Det synes jeg hørte spennende ut da. For du, men har du lest en del filosofi, og selv om du sosionom, har det vært en del av livet ditt? Det har det. Jeg veldig opptatt av filosofien. Så det har vært et tema, hver gang det filosofisk ramme da, som vi har her på disse filosofikaféene. Noen ganger tenker man kanskje at filosofi et alvorlig tema, men hva tenker du? Nei, du vet, Platon slo jo an tonen, det gode, det sanne og det skjønne. Det de evige ideene. Ja. Så vi har holdt fast I det da. Ja, okay. Det gode liv, hva skjønnhet betyr. Ja, rettferdighet har vi kanskje ikke hatt nok oppe, men det kan jo være et viktig tema, hvordan det ligger I oss et behov, et krav om rettferdig, å ha et rettferdig samfunn. Har dere, I forhold til det med rettferdighet, har dere vært innom religion? For det jo et veldig viktig punkt når du tenker på at 95% av jordas befolkning tror jo på en eller annen gud. Det klart at også religion jo en del av vår kultur og en del av livet vårt. Og liksom, du vet, de tidlige kristne, de brukte jo Platon til å forstå de religiøse opplevelsene. Så Plotin var jo en av de store filosofene, Augustin blant annet, knyttet seg til for å forstå dette guddommelige I skaperverket. Da. Og du, Augustin, 300-400 år etter Kristus, ikke sant, blir jo den store religiøse lederen I Europa I flere hundre år med hans fortolkning av kristendommen. Nå har jeg med en av damene som har vært på filosofikurset, men du har visst vært med på flere kurs, du? Ja, jeg med på hverdagsfilosofi, og så det poesi, og strikking og leselyst. Det var jo veldig mye du med på her, da. Veldig mye, og det et kjempepositivt tiltak. Det sånn at jeg gleder meg når jeg ser kursplanen for neste semester, og melder meg på. Det veldig ordentlig. Og en annen ting det at jeg trives så godt her, så når jeg kommer hjem, så sier mannen min at du så blid når du vært her. Det jo veldig positivt. Veldig. Men det jo åpnet her 3 dager I uka. Du her 3 dager I uka? 2. Ja, ok. På grunn av de kursene du går på, eller at det passer best for deg? Eller? Nei, det på grunn av kursene, ja. Vil du anbefale dette til andre som sitter hjemme og kanskje har sluttet å jobbe? Absolutt. Det var, om jeg skal si, det var det som var gleden min når jeg sluttet å jobbe. Jeg begynte her når jeg ble pensjonist. Og har jobbet veldig mye før, så synes det var veldig positivt, og det har gitt meg veldig mye. Men hva jobbet du med før? Jeg har vært daglig leder på transportsentralen I Sarpsborg. Jaha, ok. Ja. Du har vært en aktiv dame, du da. Veldig, veldig, veldig mye armer og ben. Ja, det tror jeg på, altså. Men det har vel vært mye kontorarbeid, så kanskje, du får kanskje tilfredsstilt mye av den sosiale biten her? Veldig mye, Og så det litt med det når du har sittet på kurs, og så etterpå så tenker du litt hva, sånn som på hverdagsfilosofi da, så går du resten av dagen og tenker på tema som var tatt opp, så det setter jo I gang hjernevirksomhet. Så. Før så var det 7-8 timer å sitte med kontorarbeid, og nå det andre ting som fyller hodet ditt. Ja, absolutt. Ja, og så jeg har ikke strikket før, men etter at jeg begynte på strikkeglede her, så jeg strikket 2 genser og litt av hvert sånn, så det veldig, veldig positivt. Du snakket om mannen din, får du ikke med hit? Jo, han hadde lyst hvis det ble foto igjen, så kommer han til å bli med. Ja. Så det vet jeg jo ikke om det blir da, men det sitter nok litt lenger inne der.
Veldig bra. Nå vet jeg at det faktisk mat bak her. Det noe som du pleier å delta med og få tatt en lunsj? Ja, både tirsdag og onsdag gjør jeg det. Mm. Så det veldig positivt og sosialt. For da når du ferdig, nå egentlig jeg ferdig for i dag, men da blir du sittende her og prater litt og kontakter. Et dyr lunsj her. Det helt gratis. Det vel veldig ordentligt. Veldig, veldig bra. Her sitter jeg med en veldig hyggelig dame som heter Bjørg, og det nesten så jeg ikke tror at du pensjonist, men det er du faktisk blitt. Og får man lov til å spørre om alderen din? 73 år. 73 år. Men du har jobbet ganske lenge, du? Ja, flere grunner til det. Først og fremst koronaen, sånn at... Jeg sto inn i koronatiden, sånn at vi fikk omorganisert i organisasjonen. Ja. Og du jobbet i en viktig organisasjon, faktisk? Jeg var fylkessekretær i Funksjonshemmedes fellesorganisasjon Østfold, ja. Som gikk inn i Viken. Ja, akkurat. Men nå jeg tilbake til Østfold etter hvert, tenker jeg? Det tror jeg ikke. Ja. Nei, akkurat. Nei, jeg tror ikke det. Det blir spennende å se. Ja. Men så... Ble du pensjonist, 71 år gammel. Da var det vel egentlig bare å sette seg i sofaen og slappe av seg på TV? Da fikk jeg muligheten til å være med her, som jeg hadde lest om. Hvor de har kurs og foredrag for alle. Noe for enhver smak. Mm. Og hvilke kurs var det du meldte deg på da? Ja, nå, altså det første semesteret, så startet jeg litt forsiktig. Var med på yoga. Nå er jeg med på Dans deg glad, og ukas nyheter på 60 minutter, hvor vi også bare blir glad av å få fram nyhetene som vi er opptatt av, utveksle med de andre. Og så er jeg også med på hverdagsfilosofi. Det har jeg vært med på helt fra starten, fra jeg startet her. Kanskje det som gir meg, jeg vet nesten ikke hva jeg skal si, gir meg mest. Men hverdagsfilosofien er et nydelig, ukentlig påfyll. Og kursene her til sammen, det er faktisk livskvalitet. Mm. Er det viktig for deg, det med livskvalitet? Ja, det er jo det. Følte du at du kanskje mistet noe av livskvaliteten når du sluttet å jobbe? Nei, jeg rakk ikke det, for jeg var straks over på mye annet. Ja, ok. Så det som slåss om tiden min, det er familien, seniorskolen og turene med turistforeningen. Oi, du jo veldig aktiv da, men du da. Nå sitter kanskje mange og ser på det programmet her i Sarpsborg, og så tenker, dette høres interessant ut, men er det noe for meg liksom? Ja, da tror jeg kan svare til alle. Ja, her er det noe for alle. Mm. Men må man være med på kurs for å komme hit? Kan man bare komme hit og så, som ungdommen sier, bare henge? Nei, du bør følge et kurs, ja. Du bør, ja, men du får lov til å komme hit og bare ta en kopp kaffe også. Det er det som gir samholdet. Så tar vi med oss kaffekoppen. Det er dekket frokostbord her. Ja. Nei, her vil nok alle trives. Har du fått noen nye venner siden du begynte å gå her? Ja. Gode venner. Ja. Og bekjente fra tidligere. Ja, vi treffes jo her igjen. Ja. Ja. Så man kanskje ikke hadde bedt hjem til seg, for at man kanskje er ikke så nære venner, eller? Akkurat, ja. Mat er viktig når man er på kurs, og nå har jeg kommet til en viktig del her på seniorskolen, og det er den lunsjen som dere server her. Ja. Og du er den som er ansvarlig for det? Ja, det er jeg.
Jasmin heter jeg. Ja, men du ikke senior. Du vel en mye yngre dame. Ja, takk. Nei, det det bare som å bistå dem da. Altså, det det veldig greit også. Og uansett det det som... Nei, det ikke som senior. Jeg ser ikke dem som senior, ja. Det det som viktigste også. Mm. Men du ansatt her, eller? Ja, jeg som spesialkonsulent her, og jeg jobber med den registrering og... ja, jeg hjelper dem med den kurs, hva trenger de, ikke sant? Og så gjør jeg det klart til de rommene så, som de skal bruke til kurs. Ja. Men nå det veldig mye god mat. Hva koster det å spise her? Gratis. Gratis, ja. Det var det jeg visste, og det var det som var litt moro da. At her kan man komme bare rett inn og spise en gratis lunsj. Altså. Ja, det det så hyggelig også at det et kurs, ikke sant? Og de får det også som sosiale. Og... Ja, det så veldig hyggelig også hvis de kommer hit og så snakker med meg. Og så, ja, det det veldig stas altså, for meg. Jeg tror i alle kulturer så mat bindende sammen, at folk blir bundet sammen gjennom mat. Ser du det her? Ja, det det. Fordi det ikke bare etnisk norsk som her, ikke sant? Så det som blanding også. Det masse som andre kulturer, ja. Fra andre kulturer som kommer hit, som seniorer også, da. Så... Kan jeg ta meg en brødskive da? Ja, varsågod! Ja, veldig bra, altså. Det bare på. Det da tror jeg at jeg skal ta meg et vanlig brød, jeg også. Yes, jeg kan bare hjelpe deg litt, altså. Jeg begynner med bare en brødskive. Ok. Og så har du noen... Der er smørt ja, den. Der, ja. Da har jeg smørt lunsjen min, og nå jeg ferdig med en veldig fantastisk besøk her på seniorskolen i Sarpsborg. Og de trenger flere menn, for her var det veldig mye kvinner. Men kom hit, få gratis lunsj, vær med på kurset og treff masse hyggelige folk.